Hva har dere å si til påstanden om USAs overvåkning? Vi har nettopp fått opplysninger om at USA har overvåknet Angela Merkel sin telefon. Vi føler dette er krenkende og et tillitsbrudd hvis disse ryktene eller disse opplysningene er sanne. Vi vil ikke uttale oss noe som helst eller gjøre noen drastiske tiltak før vi vet helt sikkert om dette er sant. Vet dere noe om hvordan Angela har uttalt seg om saken? Angela ringte rett til Obama og snakket med han om denne hendelsen. Hun føler selv at hvis det er ekte eller sant, så er dette tillitsbrudd. Vi har ikke gitt dem noen tegn til at vi holder på med noe i hemmeligheter. Hvis disse påstandene er riktige, hvilke tiltak vil dere gjøre for å løse situasjonen? Når vi først er i forhandlinger med USA, og de gjør sånn som dette kommer frem, så vil det bli brudd på forhandlingene. Vi kan ikke være i forhandlinger med noen vi ikke stoler på, eller noen som ikke stoler på oss. Hva har dere å si til påstanden om overvåkningen? Jeg vil si at vår nasjons forsvar avhender av kvaliteten til de som er betrodd vår nasjons hemmeligheter. Hvis en person som protesterer mot regjeringens politikk kan ta det i sine egne hender for å offentliggjøre kvalifisert informasjon, så vil det aldri være i stand til å holde vårt folk trygge, eller drive en god utenrikspolitikk. Det kan virke noen ganger at Amerika blir holdt til en annen standard, og at noen land er alltid klar over til å anta det verste av oss, og det kan være litt frustrerende. Fordi det er ingen som forventer at for eksempel Kina skal ha en åpen debatt om sine overvåkningsprogrammer, eller at Russland får ha bekymringer til personverden til Russland og hvordan de behandler menneskene sine. Men la oss huske at vi har holdt en annen standard nettopp på grunn av at vi har vært en pioner i å forsvare personvern og menneskeverd. Okay. Hvis disse påstandene er sann, hvordan har dere tenkt å unnskylde dere? Vi kommer til å finne han som er ansvarlig for dette her. Vi ser ikke lett på det, vi synes at det er utrolig dumt, for det kompromisserer sikkerheten til de som bor i landet vårt. Han lekker informasjon som er ganske sensitiv. Så vil vi samtidig ta de som overvåker disse tingene, og vi vil finne ut hvem dette her er. For vi har aldri autorisert dette her, vi har aldri ønsket dette, vi har aldri ville ta noe av dette her å gjøre. Det har vært utenfor min zone. Jeg har ikke vært klar over dette før nå. Så ja, vi vil finne de som har gjort dette, og gi en straff som er riktig i forhold til hva det er gjort. Igjen, hvis disse påstandene er riktige, hvilke tiltak har dere tenkt å gjøre for å løse situasjonen med Tyskland? Vi kommer til å ha en diskusjon med de, snakke med de, få til at vi begge er enige, få oppklart de problemer og ubehageligheter som har oppstått på grunn av dette her, og personlig med det vi har snakket om de allerede, eller hvordan vi har hatt kontakt med de tidligere, er at det kommer til å kunne løse seg på en diplomatisk og god måte.